Velkommen til Excel og sin julekalender, og i dag har det blitt 22. desember. De som ser på, hva kan de velge mellom i dag? I dag så har vi tatt med oss språkmønstre, sånn at du kan velge å bli bevisst på det, og velge å bruke ord og uttrykk helt bevisst for å skape muligheter for deg selv og andre. Ja. Og det blir også litt repetisjon. Ja, det gjør det jo, fordi at ved hjelp av de ordene, vær oppmerksom på de ordene vi sier, så er det mulig å tenke tilbake på de tingene vi har snakket om. La oss ta det her med å møte andre der de er å gå i takt med, for eksempel. Mm. Det er jo viktig i et juleselskap. Ja. Hvilke ord kan vi bruke for å få til det? Ja, hvis jeg vil møte deg og gå i takt med deg, da, og du sitter og prater, så kan jo jeg slenge det sånn, ikke sant? Ja, nettopp. Sånn er det. Ja. Akkurat. Mm. Sier du det? Nettopp. Ikke sant? Ja. Ja. Og sånn kan en jo holde på et helt juleselskap, og det blir god stemning. Ja. Okay. Så hadde vi jo den første desember, så hadde vi fokus på det som vi kalte presupposisjoner, og der er det også noen sånne ord som varsler at her kommer det en presupposisjon som du kan bli oppmerksom på og sjekke ut om er nyttig for deg, da, det som kommer etterpå. Mm, ja. Hvilke ord er det, Monica? Når det kommer et må, bør, skal, burde, alltid, aldri. Får det aldri til, eller jeg må gjøre sånn og sånn. Ja. Dette går aldri bra. Så sjekk om det er nyttig for deg å tenke på den måten, eller om du vil velge noe annet. Mm. Ja. Så har vi det med jeg, du da. Ja, sant. Legg merke i juleselskapet om folk snakker om seg selv som jeg, eller jeg da. Eller om de sier vi, eller mann, eller noen. Og noen sier jo til og med du, når de mener jeg. Legg merke til for eksempel hvis folk blir intervjuet på TV, og da kan de fort si at ja, når du står der og tenker som du gjør, så er det naturlig at du sånn og sånn, så snakker de egentlig om seg selv. Mm. Sånn kan det gå. Ja. Ja, en oppmerksomhet til, kanskje at det her med å være veldig påkoblet versus distansert, det også kan jo være tips i juleselskap. Ja, og hvis du vil ha hjelp av språket da, hvis du ønsker å gå all in da, være veldig assosiert i noe, så kan du teste ut om det gjør en forskjell hvis du snakker i nåtid og snakker i første person. Mm. Og det kan du gjøre selv om det er en gammel god historie du forteller. Fortell den som om den skjer akkurat nå. Og når jeg er på det stedet, og han kommer, eller hun sier sånn og sånn, da kjenner jeg, og så videre. Det blir som å være tilbake. Ja. Det kan jo være artig hvis det var en god historie. Mm. Ja. Og på samme måte hvis vi har litt distanse da, så kan du teste ut å snakke i fortid og i tredje person. Det var den gang da. Ja. Ja, da har vi vært... ja, det er leading da, så og klart. Og det er jo viktig. Hvis du vil få med deg folk. Sånn, når du skal julebesøk for eksempel, og få med resten av familien, da er det greit med ditt leading. Sånn, kom nå, nå drar vi. Ja. Følg med. Nå skjer det. Litt sånn ordreaktig. Alle mann til pumpene. Ja. Yes. Ja. Og det er flere tips i tipsvideoen som hører med. God jul! God jul!